Før en skal legge inn en søknad i CERT, så kan det være greit å vite på forhånd om eleven har lang nok avstand til skolen, slik at han får innvilget skyss. Slik at en slipper å legge inn hele søknaden, bare for å få avvist på avstand. Det kan du gjøre enkelt og greit ved å gå inn på www.google.com. Og Google, de har et kartverktøy som heter Maps. Og der har de også en ruteberegner som du finner på for veibeskrivelser. Det vi ønsker å vite er jo hvor langt det er å gå, så derfor så kan du trykke på det ikonet som viser en fotgjenger. Og så skal vi søke opp hvor langt det er fra Evanger til Bjørgåsvegen 437. Evanger, barne- og ungdomsskole. Her får du til og med opp forslag, så gjør det enkelt å finne riktig adresse. Og så skal vi til Bjørgåsvegen. Bjørgåsvegen 437. Her får vi opp et forslag som betyr at Google har funnet den riktige adressen. Og så trykker vi på få veibeskrivelse. Og i dette tilfellet så er avstand 4,3 km. Og det vil si at vi trygt kan legge inn søknaden, og vi har fått en god indikasjon på at den blir godkjent. Det kartverktøyet her, det er ikke det som er gjeldende for om søknaden blir godkjent eller ikke. Men dette er et verktøy som gir deg en god indikasjon på om du trenger å legge inn søknad eller ikke. Hvis du får opp at det er 3,7 km, så er sannsynligheten liten for at kartverktøyet i CERT vil finne noe annen avstand. Men ligger det på grenser, så kan du legge det inn i CERT og se om det blir godkjent der.